Ja, ska vi ta ett bergräggas? Konceptet går ju då ut åt ett demon, ett offer då, som där du ska undgå bli drept och hjälpa de andra. Eller du kan också spela som en kille. Jag har så vitt lärt mig att spela, så jag är väldigt nöjd. Funkar att steama var det är, så tar kanske lite tid för att köpa sig. Jag har redan lite slitit med kontrollen här. Och kanske inte så lurt att gå dit. Helvete.
Åh, helvete. Her er han. Faen, faen, kom igjen nå. Satan er det. Jævla hestkuk! Nå skal jeg være morder! Det tar litt lengre tid å få kontakt, men nå skal jeg morde. Fy faen hva jeg skal drepe, altså. Så det er det her! Oh yeah, baby! Helvete er det her for da. Ok, honest, kan jeg bruke det her? Shine. Nei, nå er fiffen opp litt igjen. Ja, har du sett? Åja, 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 åja. Jeg bare vent. Herregud hvor lang tid det her skal ta. Det tar mye lengre tid å skal være morder når det er offer. Prøv et par minutter til det, hvis ikke det går, så får vi bare... Jo, det kommer inn, så pleier det å gå litt kjapt. Nei, her er jo forskjellige, du kan velge.
The hillbilly. Oi. Balkulas. Og det er litt, altså, det første du må gjøre, det er å lære kartene. For hvis de klarer å starte 5 generatorer, så kan de rømme. Og nå må du vite hvor han er utgangen der. Det har ikke jeg lært meg da. Og 2 victims. 3. Selv når du kommer inn, så kommer du rimelig kjapt, så det er ikke så mye ventet. Det tar kanskje 5 minutter mer, like, hvis det er viktig. Kom nå igjen. Kom igjen nå. Yes! Så jeg tror jeg skal gå på YouTube og få meg litt tutorial her, for det er ikke noe særlig bra tutorial på det her. Det er du, tutorial er jo latterlig. Så det så seg ingenting. Og så lurer jeg på om kanskje, jeg håper det støtter og kontroller på Xbox. Det er mulig det kan være lettere å spille med den. Jeg tenker for å se. For det er noe som er vanskelig, det er å se det bak. For du er nødt til å stoppe for å se bak. Og det er veldig fordel å kunne slå seg bak. Hele hodetiden tror jeg er basert på hvor raskt nett jeg har. Men det kommer også, det er spennende, det kom ut i juli, men det kommer jo nye kart etter hvert, sånn at det ikke bare er de samme områdene hele tiden, så kommer det nye figurer og... Ok. Oi, motorsag! Where are you? Du. Where are you? Du. Og alle karakterer du spiller, altså som morder, så er det forskjellige så skills du har du kan bruke. Oi. Så hvis du skader dem, du kan ikke følge blodsporene dine mer, hvis du skader dem. Jeg vet ikke om du kan følge blodsporene utenom det. Jeg skulle bare sånn at du kunne ha stillet, at du kunne ha gått det her. At du kunne gått sakte. Det her, på, når du spiller som mordet, så kan du bare gå i ett tempo. Helvete satan også, vet du. Hvor er han? Her er det røde, det er generatorene da. Når en av de generatorene åpnes, så vet du at, de er der. Der. Hvor i satan er dere?
Jeg så noe på det her, dette. Jeg har ikke peiling på det. Hvor i faen er det han? Helvete heller, altså. Det er to. Jeg ser det, faen, det blir så god, vet du. Jeg blir så forbannet. Faen, ikke en jævel. Helvete, jeg kommer ikke gjennom! Hvor er du, jævel? Du ser, så det er ikke så enkelt det her. Satan. Jeg må finne ut hva denne utgangen er. Den er vel her, kanskje? Nei, den er ikke. Her utgangen her. For de må gå gjennom der for å komme seg ut. Satan helvete. Fy ikke da du. Dette tror jeg er utgangen her. Her. Ah.
kom igen och jävla. Nej, satan! Jag ska ta det som offer, ja. Det är inte bara att hålla sig mer i ro och inte spräng som en idiot.
spørs da, faen, det tok så lang tid. Her Steam er veldig ustabil nå. Bare, det kan ikke være så særlig computer i. Let's go take the space. Helvete! Oh, herregud. Evighet. Nei, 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 speak, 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 speak! Nei! Yeah.
Kom igjen. Faen, det skal skje. Helvete, det er noe feil med det jævla kamera. Noe som er totalt feil. Åh, det er kamera, altså, det er jo helt... Kamera er helt fucka, altså. Jeg kommer at det er helt fucka opp, du. Jeg vet da faen hva det er som skjer. Jeg ser ikke, jeg har den her, men jeg vet ikke om jeg kan bruke den. Nei, jeg skal gå litt på YouTube og se om jeg finner...